KrFs Knut Arild Hareide sier det ser mørkt ut for å få til en enighet. Fortsatt står regjeringens såkalte bilpakke i veien. Er det bilpakken du har der? Nei, det er den lille der er bilpakken. Høyres Svein Flåtten tar en galgenhumoristisk tilnærming til budsjettfloken når han ankommer 50-årsfeiringen av kollega Hans Olav Syversen i Kristelig Folkeparti. Det er all grunn til å feire Hans Olav, men jeg har jo håpet at vi kan få grunn til å feire en enighet også i løpet av de nærmeste dagene, men det ser mørkt ut.